Hallo, alle YouTube, og velkommen til Ludvig spiller Survival Games. Jeg kommer til å hoppe inn i en match, så ser jeg dere når runden har startet. Ha! Feil. Ha! Feil. 10 sekunder til start. Åh, jeg er så spent på hva jeg kommer til å få i item crate. Jeg skal ha noe skikkelig bra, jeg skal ha noe skikkelig bra. Kom igjen. Kom igjen! Jeg skal ha det beste av something. Oi, shit, nå feiler jeg. Ikke dårlig det der. Ja, tar det der og jeg. Skal vi gå og slakte noen? Skal vi se om vi finner noen å slakte? Og han der ser veldig slaktbar ut, se. Her, kom igjen da. Jeg skal slakte deg! Drittspill! Drittspill, drittspill! Jeg er i en ny lobby. Den er kjempefin. Pynta med sukkerrør. Og blomster både gul og rød. Og lily pads er her også av en merkelig grunn. Og et fucka tre som er blanding av masse forskjellige tretyper. Og leaves fra forskjellige tre typer. Kommer på iTunes, kanskje. Eller ikke. Jeg vil ha en item crate fullt med masse godteri. Er det ikke godteri i den, vil jeg ikke ha den. Så da gir jeg den til en venn. Yo. Oh, iron hvertfall. Nei. Oh, nei, jeg fikk det ikke. Jeg har diamanten. Jeg har diamanten. Jeg har diamanten. Ikke drepe meg. Vær snille gutte nå. Sånn. Du ikke følger etter meg nå. Jeg tror jeg faktisk fikk han i coveren. Ok. Er det ikke her det ikke er noe... Jeg kommer til å bli drept. Jeg kommer til å bli drept. Jeg kommer så sykt til å bli drept. Nei. Jeg gjemmer meg, vet du. Smart i dag, jeg skjønner dere. Ok, nå stikker vi av. Nå stikker vi av så sykt og... Gidder ikke å være her sammen med... Oi. Sammen med alle bøllene, det er bare... Nei. Nei, bøller overalt. Du skal drepe meg da. Nå er så... Jeg skjønner ikke det. Hvorfor er alle ute etter å drepe meg når jeg spiller Survival Games? Jeg trodde det her liksom handlet om å ha det gøy og kose seg og sånn. Nei, men nei da. Nei da. Det handler visst om å drepe hverandre, den greien her. Og det har ingen fortalt meg, liksom. Herregud. Tell me next time, please. Der er det også folk. Jævla bøller, altså. Det er bøller overalt. Her var det en bue med det. Kommer det nå? Jeg så han. Jeg så han. Ok. Flash your diamonds. Ei! Ei! Ei, du får diamanten hvis du slutter å slå, ok? Ok, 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 ok. Her, han kan ikke gjøre noe annet. Ja, men jeg stikker av med mine 3-par-K-skills, you know. Han får ikke tak i meg. Ok, kanskje han gjør det. Nå, jeg feiler. Neida, jeg klarer meg. Ok, jeg tror vi kanskje... Neida, han kommer etter meg på det, ja. Han er så ute etter meg, han. Shit! Ok, dette her er skikkelig... Skummelt! Jeg tror jeg ble kuttet nå. Ha! Klarer ikke å slå opp 3-parkour-mesteren, nei. Det er forståelig, da. Det er forståelig. Jeg er ganske god i 3-parkour. Det er det jeg... Åh, men hvorfor skal alle drepe meg i dag? Nei, du! Batman! Eller ikke? Yes! Jeg elsker denne banen, Åh! Det er beste banen, og det er bare på grunn av kvartsen. Se på kvartsen, så søt kvarts. Slabs. Det er overalt, det er kvarts overalt. Se her, jeg ser på kvarts nå. Se på kvarts nå. Og vet du hva, jeg ser på kvarts. Der er det kvarts. Oi, jo, det er kvarts der. Og der er det kvarts. Jeg kan mine kvartset, tror jeg. Shit, hvis jeg... Nei. Jeg kan sikkert ikke knuse, men hvis det hadde gått av å knuse, så hadde jeg knust det, altså. Hvorfor kan jeg ikke knuse kvarts på Survival Games?
Hei, hvis noen av dere Hive members ser på denne videoen her, så gjør så jeg kan knuse Quartz da, please. Det hadde gjort virkelig alt, sa Quartz over. Men dere var mine. Åh, oh, shit. Allerede. Who thinks I'm cute? Your mom. Rough the bass. Bam, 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 bam. Julebane, ja. Julebane nå. SG4 Xmas. Det er ikke jul nå. Det er juli. Ok, det er kanskje det er jul da. Juli er kanskje det samme som jul. Det kan kanskje stemme det. Åh, nei, Steinsvar, det skal jeg ha. Vent da. Den har ikke blitt lyttet. Den har ikke... Den... Uff, jeg visste det. La oss slakte han der, da. Ha, bitch. You ain't stand a chance against me. Come here, you little shit. Get back here. Kom her, da. Ha det. Moro at du spilte... Shit! Hva skjer med det, ja? Ikke dårlig. Han ble sikkert veldig skuffet at han døde der. Det hadde jeg blitt, i hvert fall. Det mangler egentlig bare leggings, så har jeg full iron og sånt, ja. Så har jeg faen meg en iron ingot også. Hva skjer i dag, ja? Kanskje jeg vinner? Nei. Sånt, jeg er noob, ja. Det er sånt, ja. Jeg er the strong noob, you know. Ja, den vitsen har dere sikkert... Åh, da fikk jeg leggings. Kanskje ikke de beste leggingsene, men jeg fikk hvertfall leggings. Nei, har bedre chestplate, ja. Trenger ikke den dritten der, vel? Jeg trenger bedre. Skal vi se, vi hopper ned her. Vi har også... Synes jeg den kista der borte så litt interessant ut, av merkelig grunn. Men den var egentlig ikke det, altså. Den var ganske shitty og dårlig. Ah, parkour skills. Ok, da skal vi begynne å jakte på folk, tror jeg. Jeg fader meg to kills, vet du. Stå på siden, vet du. Det står to kills. Ser dere det, eller? Åh, på høyre siden der. Ok, men det går bra. To kills er ikke det innenfor, da. Den var luta, ja. Shit, der er det folk, gutta. Her er Ludvig! Dø! Jeg skal drepe en av dere! Neida, du har ikke sjans mot meg, du! Sand skal det være! Bakt potet og greier, ja. Det... Fikk jeg en iron? Nei, ikke noe sticks. Får jo ingenting bra! Jeg trenger en iron. Er det noen som har en iron på seg? Jeg trenger den. Ok? Den som har den ironen, bare... Hold da på å si, bare gi den fra seg. Det er kanskje ikke noe opp i de kistene der. Det kan det være det, egentlig. Kanskje de har skjult noen sånne greier. Nei, kanskje ikke. Men vi får se denne banen her. Er jeg på en måte kjent på uten å være kjent på den? For det er første gang jeg spiller en jule... Hva er det? Juleversjonen? Han i Iron der hadde vært nice og drept. Han har leggings til meg, vet du. Hvorfor han i Iron driter ut for den i gullarmen? Jeg skjønner ikke dette her. Nei, jeg skal drepe de begge i hvert fall. Kom her da. Nå ble han der redd, ja. Ja da! Fikk jeg faktisk et kill i dag også. Fikk jeg piler? Ja. Det fikk jeg. Er den oppi den? Nei, det var det ikke. Ok, da går vi videre. Ikke noe vits å si aller siste, kanskje, men... Der har vi jo i hvert fall sticks. Jeg hadde sticks fra før, jeg jo. Ok, alt som jeg liker. Ok, bare sverden mitt. Der er sverden mitt. Team, please! Tulla. Ok, nå ble jeg drept her.
En av de der blir kanskje drept? Nei. Hvor skal alle følge til meg hele tiden? Jeg fikk et skudd på han. Slutt med den dumme fiskestangen. Slutt med det der. Slutt med det greiene der. Ok. Hvor løper vi nå? Trappene, vet du. Det er så morsomt. Nei. Det der er ikke morsomt. Åh! Nei. Sør da. Dette har vært så mange games, folkens. Husk å trykke like hvis du vil se mer. Og så trykker dere like og abonner. Og ja. Vi prates. Ha det bra.